Det var det da. Liker du å lese, Rudi? Nei, generelt så er jeg skuffet over hvor lite bøker mine kollegaer leser. Det er heller tragisk. Kanskje Donald. En bedrift hvor det er mye praktisk arbeid, folk sitter i maskiner og kjører det. Jeg tror ikke det er så mye folk som leser så veldig mye. Det er mye praktiske folk. Jeg skal kjøpe meg en halvløs hund så jeg slipper å gjøre. Jeg skal knappe 15 kirker, så jeg vet akkurat hvor jeg skal dø. Nå skal jeg robbe en liten bokhandel for 120 dikt og brenne asfalt og refrenger langs, ja, Route 66. Så skal jeg skifte gir og kjøre bak Steve McQueen. Han kjørte for øvrig. Olav Vendelbo, jeg kjører gravemaskinen her oppe i Brudde, i Sydvranger Grove. Jeg ser jo masse bøker, må jo det. Nei, det er jo krim og spenning og sånt da, biografier og diverse teknisk litteratur. Litt lyst til å lese noe. For eksempel av Lars-Robert Christensen. Det var veldig bra.